Hejsan! Välkommen till OSTEPERLER och OSTE-torsdag och ja, jag vet inte vad vi kan kalla det. Som vi snackade om förra torsdag så ska vi ha pultost idag. För den som har lust att lära lite mer om pultost så finns det en rätt bok här som heter Pultost. Där står det en del om tema och forskjellig ysteri, och det ysteriet som vi har ost för idag är också nämnt, selv om det är ett ungt ysteri, så är det rimligt uppdatert. Har nog väldigt fokus på Hedmark eller inlandet då, så det heter idag. Men de lagar pultost andra platser också. Och som ett alternativ till den så går det an att läsa om ysting i Valdres. Där är det också mycket om dessa surmjölksostarna då. Det är ju alltså pultost och gammalost blir ju nämnt som norske urostar. Och hur norska de är, det är ju, alltså de är ju norsk, men tradition är inte nödvändigtvis norsk. För det att laga ost med att syrne, alltså man syrnar ju mjölka och så lagar man varma den lite upp, inte nödvändigtvis koka den, varma den upp till för exempel in till 40 grader eller några övre 30. Slik at den blir bresta, altså den breste, så det heter på sundere, den knekker, og blir da ostemasse, og det lager man da, behandler man videre og lager pultost eller gammelost. Og i utgangspunktet så blir det jo sagt, i hvert fall i Ysting i Valdres, jeg får si det da, for det der jeg har det på, at gammelost og pultost er for så vidt det samme ting, det ene er lagret mycket längre och få ju då en annan skorpa, alltså den med korskorpa och så vidare. Men tillbaka till det norske. Alltså det och yste och alltså det som heter syrefält då. Vi har ju två typer ost. Det är syrefältost och det är löpefältost. Och det sista är ju självskrivet, alltså fälle ut mjölkproteiner vid att tillsätta löpe. Det kan man också göra bara vid att syrne vid mjölk, förstå, och syrne till pH 4,6, så har du försovit ostemasse, så det är försovit rätt. Och det är i princip det man gör, men det kan ju ta en stund att välla mjölk stå i rumtemperatur och syrne. Så man hjälper den processen då vid och för så vi tar surna mjölka först, och så det går an att göra på olika vis. Och så varmar den upp och då fäller det ut. Men alltså tillbaka, det är en germansk måte att yste på det. Germansk, slovensk, och det är inte någon diskussion om man, visst du kommer ner i Alpene till i Österrike och där, så finner du eller Sydtirol, ja, Österrike, det är just Österrike det. Så finner dere graukäse. Det er en pultost, bortsett fra at den er fast. Det er det eneste, og det er som regel ikke pultosten. Og så er det området i Tyskland der man lager ost litt mer vår norske pultost. Så. Men altså, tradisjoner og oppskrifter og alt som jeg har reist lenge, så islandske skyr, jeg sier skyr, jeg enkelt kaller det skyr, er jo norskere og vikingene som tog det med seg bort, og så glemte man det litt i Norge, og så har det jo overlevd på Island da, så man reiste i gamle dager også, tok litt lengre tid, og liksom sånn, man var litt mer uryddig på veien, men det er noe så. Så pultost er jo en gammel norsk ost, selv om den har en internasjonal tradisjon. Og hvis vi da hopper litt over til løypefeltosta, så blir de for det første ysta av seg søtmelk da, eller helfettmelk. Ja, det kan for så vidt være skummelk, men altså av melk som ikke i utgangspunktet er gjort til surmelk da, for å si det sånn.
All ost blir jo surna i en viss grad. Det del av prosessen. Men det den romanske måten, så det var sør for Alpene, mens den germanske var nord for Alpene. Og Alpeosta i veldig gamle dager, altså før svarte daun og sånn, var ikke nødvendigvis sånn vi kjenner Alpeosta i dag, altså med Conti og Gruyère og Etibar og hva de måtte hete, Appenzeller og sånn. Det var ikke sånn. De var heller sånn syrefeltet geitosta faktisk. Men det en annen historie, vi skal ikke ta den i dag. Ferske her, den mye mer smuldrette, ser dere, enn den som moden. Så den litt sånn kleimete og ja, i hele tatt. Den modne sa vi var ysta cirka santa, 27. juni. Den her, vi sitter på lokket. Ysta 14. august. Så den ikke så himla gammel, god 14 dager. Så den var veldig fersk når jeg fikk en, eller han vel ysta noen dager før han er pakket da, så det tar jo noen dager å yste det. Så, og når vi, det her kan dere. Altså, man bruker jo smør på, godt med smør på når man har pultost. Spørsmålet om jeg ødelegger alt med dette rosinbrød her da. Den ferske er jo litt sånn krongelig å få på brødskiva, for han er så smuldrette, så han er litt sånn all over the place. Ja, det er jo så. Det får jeg bare tåle. Sånn. Godt er det nå, uansett. Sånn. Ja, aha. Veldig mildt og fint da. Det en sånn flott balansert karvesmak. Det er jo enkelte som lager pultost uten karve. Og det går godt an det. Jeg synes karven gir en sånn fin liten spiss. Og bruk av karve, eller en sånn avart av karve, er jo ikke uvanlig. Altså hvis du kommer til Alsace og spiser mønster, så vil de jo da gjerne servere den med kummen. Og det er vel en variant av karve, ikke det da? Litt på tynn is her, men det er jo sånn nok om det. I samme gata. Så det er jo, ja, jeg synes det er flott. Når jeg var tilbake i 2011 og startet Osteperler, så sa jeg jo til meg selv at selv om jeg skal skrive om ost, så er det ingen grunn til at jeg skal forholde meg til hverken pultost eller gammelost. Så har jeg blitt ganske utfordret på pultost av forskjellige grunner, og har i grunnen lært meg til å like det veldig godt. Så sånn er det. Der er gammel ost, det er nok fremdeles litt mer sånn skeptisk til, men det kan jo hende at det kommer med alderen det også. Så, men jeg vil i hvert fall oppfordre folk til å prøve pultost og spise det, fordi at det er jo en gammel tradisjon, og den er i ferd med å dø ut. Nå har vi jo slik som Valmsnes da, som er unge og har startet opp og selger masse pultost i nærmiljøet. Og det er jo, innlandet spesielt, er jo et sånn veldig sterkt pultostområde. Men du har jo også Valdres og den veien. Det er jo innlandet, det er teknisk sett, ikke det da? Jo, Valdres er opplandet, så det er innlandet. Men veldig mye Hedmark, og så har du en del vestover. Og så er vel gammelosten litt mer på Vestlandet da, hvis det ikke tar helt feil. Det her har jeg ikke greie på. Men jeg kommer fra et område, altså Sunnmøre, hadde ingen tradisjon med pultost eller gammelost, som jeg vet om i hvert fall. Det har jeg aldri opplevd å få servert, og jeg i hvert fall vokste opp somrene på gard. Så besteforeldrene mine hadde det, så visste jo hva vi skulle gjøre der, med hesjing og silo og settepotet og tapoteter og trakke høy og ja, i det hele tatt, spraymøkk. Så
Her er det jo vesentlig, den her mye mer sånn kleimete, så den her er jo ikke vanskelig å få på brødskiva eller på kjeksen her. Så det går jo kjempefint. Det er litt mer sånn brukervennlig den her da, som er modna. Og hvis dere har fersk pultost, så har jeg da fra Julie Dahl på Valmsnes lært at hvis du setter den i kjøleskapet med lokket litt på gløtt, så modner osten veldig fint den. Så blir den litt mer modna etter hvert, og da får den litt mer sånn håndterlig konsistens som det her. Så fin balanse i det. Det er, åh, selv om jeg ikke har noen tradisjon, det er så godt. Den er litt skarpere, men lukta var i grunnen, når jeg tok av lokket første gangen, så var den ganske sånn, ja. Her har vi osten sin. Men den har roet seg ned etter at den har fått lufta seg litt, og den er litt stram bakover i garnen, men er veldig nedtonet da. Så, det smaker fantastisk. Det er så godt. Jeg kommer til å sitte og spise det her etterpå med. Jeg drikker vann i dag. Og det er jo ikke det man drikker til pultost. Man trenger forstått ikke å drikke noe som helst. Og pultost er jo en ost som er litt mer enn til fest. Vi er veldig stor opp i innland og Hedmark. Det er jo også akkevitt-traktet, så man kan ikke drive og drikke akkevitt hver gang man spiser pultost, hvis man har det litt til frokost og litt til lunsj og litt til noens mat. Så, men hvis du skal ha det som fest, så må du gjerne drikke akkevitt til. Det er ikke noe sånn kjenner, så akkurat der har jeg ikke noen anbefalinger å gi. Men hvis det skal være litt mer sånn snobbete, så en god champagne, moden årgangschampagne, passer fantastisk til det her. Så det, ja, kan prøve det. Ellers så de som liker pultost, de har sikkert et eller annet som de favoriserer og drikker til, og det skal dere alle få lov til, så uten at jeg skal blande meg i det. Så, men det var vel det. Jeg bare oppfordrer da til alle til å spise litt mer pultost, slik at vi får opp både volumet, konsumet, produksjon og alt mulig, å holde disse gamle tradisjonene ved like. Det synes jeg er viktig i seg selv. Så da tror jeg vi slutter der. Hva skjer neste torsdag? Mulig, vet ikke helt, mulig at svart kaffe, Mathilde, ok, ja, greit, det var kommet tips inn her, svart kaffe, ja, hvorfor ikke, får prøve det da, selv om jeg går utenom min vane, jeg bruker melk i kaffen, men jeg greier godt å drikke svart kaffe, så det er ikke noe problem. Men det var det jeg skulle si neste torsdag. Hvis jeg har fått tak i, så tenkte jeg at jeg skulle se om jeg fikk litt montor. Den franske kultosten fra Jura, som man skal varme opp på og spise med litt brød til og sånn. Og hvis ikke jeg får tak inn, for det er i grunnen litt for tidlig for sesongen, som ikke skal være vel før 15. Men det kan jo være at det er som Beaujolais Nouveau i gamle dager, at flasken var kommet til Norge litt før lanseringsdatoen, slik at jeg greier å
å få skoga fattige tak i en ost. Så vi får se. Hvis ikke så skal jeg annonsere underveis hva det blir. Så det. Men takk for i dag. Da må jeg inn og redigere mailet.